Dette den glade gjengen på Helvik Hus Romerike. For øvrig alle som jobber i eller for Helvik Hus landet rundt glade. Og hvorfor de glade? Ja, vi får lønning en gang i måneden. Jeg kommer og går som jeg vil her i Helvik Hus. Det det som så fint. Jeg går en time før arbeidstiden ferdig. Hallo, her i Helvik Hus har vi fri telefon og fri bil. Neida, det alltid en glede å se fornøyde kunder når huset står der ferdig. Velkommen til Romerike. Men hva synes kunden om Helvik Hus Romerike? Det en glede å få et Helvik Hus. Når de møter deg med profesjonell holdning, enten det planleggingsmøter eller i møte med byggeleder. Salget i orden, og på byggeplassen går det unna med snekring. Å, huff da! En snekker fra Helvik Hus tar det alltid med et smil. Og når huset står der ferdig, det med glede Helvik Hus overleverer nøkkelen til en fornøyd huseier.